For en dag. Sola skinner. Det er 30 grader ute. Og den fantastiske flokken, som jeg kaller flokken min, fordi jeg er verdens stolteste hønemor akkurat nå. De har servert 50 beboere på Kapralhaven med at de har lagd flotte karbonadesmørbrød, jordbærkaker. De har løpt og løpt og løpt for at alle skal ha det kjempebra. Jenny Jensen har lagd magisk stemning med sangene sine. Og jeg er bare så takknemlig. Mikkel og Maria, som er politikere i Høyre i Bærum kommune, de har også vært der. Nei, jeg har ikke ord, og jeg er så takknemlig for det vi får til sammen. Så det er som vi har som ordtak i lyset, sammen klarer vi så mye vi er. Og i dag var jaggu et bevis på hva vi får til i fellesskap. Og til dere som deltar i lyset, jeg er så stolt av dere. Dere er verdens beste mennesker, og dere har en arbeidskapasitet som mange ville misunne. Så hadde folk sett dere i dag, så ja, hakke ord. Så dere får se på bilder og annet som kommer nå etterpå. Innmari heldige å få være med på sommerfesten som har vært her på Kapralhaugen omsorgsbolig sammen med Lyset i hverdagen. Og jeg må bare si tusen takk for at vi fikk lov til å komme hit. Det har vært helt utrolig inspirerende å se alt det utrolig gode arbeidet som Lyset i hverdagen gjør. Og jeg vet i hvert fall at jeg gleder meg til å komme tilbake og kanskje til og med få være med og steke vafler her en dag etter sommeren. Det har vært så gøy å være med i dag. Det har vært så gøy å se alle de smilende ansiktene. Og også det å kunne delta og bidra i det arbeidet. Med for eksempel å skjenke opp i glassene til de eldre. Og få lov til å bare prate og være med alle disse herre menneskene.